Og takk for at du er med på dette intervjuet i dag. Hvem er du, og hva jobber du med? Ja, jeg jobber med regnskap. Jeg er daglig leder i BHR Finans og regnskap. Også vi utfører alt av regnskap og rådgivningstjenester til våre kunder. Og hvor er det eller lokalisert? Vi har forskjellige kontorer. En avdeling sitter i Sandefjord, og en avdeling er i Sandnes. Hvor står det selskapet ditt? Hvor stor det? Jeg kan si det er mellomstor. Vi har 13 ansatte. Ja, også rundt 250 kunder. Hvor mange kunder har dere? Ja, 250 kunder her vi er. Hvor mange flere kunder hadde dere nå sammenlignet med i fjor? Ja, det kom ca. 20 nye kunder i år. Og hvilken type kunder betjener dere? Det er egentlig forskjellige typer kunder. Veldig mange er fra byggebransjen. Både AS, enkeltmannsforetak, mange kunder med ledelsen i utlandet. NUF også. Så det er mange forskjellige kunder, mange forskjellige bransjer. Ja. Kjempebra. Hvor mange års erfaring har du? Innen regnskap. Jeg har begynt å jobbe med regnskap siden 2012, så det er nå er vi 17 år. Ja. Bra. Hva er din spesialitet i regnskap? Vår spesialitet i regnskap. Ja, som jeg har nevnt, det er kundene med ledelsen i utlandet. Vi har veldig mange av de. Også NUF, det er ikke mange andre regnskapskontorer som jobber med NUF. Så det kan jeg si det som vi kan si at vi spesialiserer seg på. Mange fra bygg og anlegg, transportselskap, fisker, ja, renhold. Ja, mange forskjellige. Bra. Hvilke tjenester tilbyr dere? Tjenester, det er selvfølgelig løpende bokføring, lønn, rapportering, årsoppgjør. Men utenom det så hjelper vi egentlig våre kunder med å, spesielt de som har utenlands opprinnelse, så hjelper vi dem med å få registrert der ansatte sine hos skatteetaten, og så få på en måte formaliteter og alle de papirene som arbeidstaker trenger når den er ny i Norge, for å få alle de formalitetene på plass. Og så hjelper vi også med personlig skatt til privatpersoner. Tusen takk. Hvilke problemer hadde du før du brukte tekstene? Egentlig en stor utfordring var etter den nye hvitvaskingsloven kom, og så var det større krav til dokumentasjon av utført kundekontroll. Så var det vanskelig å finne et system som kunne håndtere hele prosessen, og så vise hvor langt har vi kommet, om for eksempel om vi har fått bekreftelse på ID, om egen erklæring var signert, om avtalen var signert. Så da hadde vi en del har vi styrt manuelt, og en del var i forskjellige løsninger. Og så med takstdom så klarte vi å få oversikt over hele prosessen på et plass.
I'm just going to ask you in English. Does this question, follow-up question, make sense? How did you do client onboarding before using TaxDome, or did you answer to that already? I have actually partly. Right. So I will ask I answered that it you. was a different systems we have used, but now we have everything in TaxDome. Right. So I will ask this question. How did you do client onboarding before using TaxDome? And then if you could be more specific, like to would that be okay with you? Yes. Okay. Vad gjorde dere onboarding av kunder för dere tog i bruk TaxDome? Før det så hadde jeg egentlig en sånn manuell liste av de kundene, nye kundene som kom. Og så måtte jeg fylle en sånn Excel-tabell og markere om alle de stegene som skulle bli utført. For eksempel at vi fikk tak i ID, om vi har utført elektronisk eller visuell kontroll av kunden. Også om avtalene var sendt, om de var signert. Så alt dette var delvis manuelt i et Excel-ark, delvis i vår kvalitetssikringssystem. Ja, så måtte jeg sjekke egentlig både min Excel-ark og kvalitetssikringssystem hver gang også for å få oversikt over alle de formalitetene er på plass. Hva det viktigste for et norsk regnskapsbyrå i forbindelse med client onboarding-prosessen? Det er egentlig, jeg synes det er å få kontroll, å ha kontroll over status når det er mange forskjellige kunder, også hvis det er flere kunder som man får samtidig, og ikke miste steg i prosessen, på en måte, å få veldig tydelig veiledning og veldig tydelig oversikt hvor langt man har kommet med. Ja, hvor langt man har kommet. Ja. Tusen takk. Hvordan har TaxDome bidratt til å løse disse problemene? Egentlig vi er veldig fornøyd med den løsningen som vi fikk fra TaxDome, fordi nå har vi integrert en sånn skjema eller en sånn link på websiden vår, og så hvis kunden ønsker å ta kontakt, så med en gang får vi melding om at vi har fått en ny kunde, og så kan vi sende link til kundekontroll. Og så når kunden har signert kundekontroll, så får vi beskjed ok, det skal sendes oppdragsavtale. Når oppdragsavtalen er signert, så på en måte da vet jeg at alle de formalitetene er på plass, og vi kan begynne å jobbe med kunden. Så det, ja. TaxDome har hjulpet oss med å få god og strukturert oversikt, det som vi manglet. Hvordan har din erfaring med TaxDome vært så langt? Egentlig veldig, veldig god erfaring. Får påminnelser, får statusoppdatering på mail. Ja, nei, bare positiv. Positiv erfaring anbefales. Hvordan var introduksjonsprosessen til TaxDome? Ja, veldig god, og de er veldig behjelpelige. Har tilpasset, på en måte, har hjulpet oss å tilpasse de mulighetene som de har i programmet til de behov som vi har. Og her egentlig kan jeg nevne at på grunn av vi jobber med kunder fra forskjellige land, så vi egentlig klarte å tilpasse de spørreskjema og mailene som de får. Tilpasse det forskjellige kundetyper og forskjellige språk. Noe som jeg liker veldig godt, og kundene er veldig fornøyd når de får informasjon på dem sin språk. Så det var en del jobb som TaxDome var veldig flink til å gjøre og hjelpet oss
med å få alt dette automatisk. Tack, Katarina. Fordan har taxton förbättrat firmats skalerbarhet och kundeupplevelse? Det, jeg tenker at vi egentlig ser mer profesjonelt ut nå, og så det er veldig behagelig og forståelig for kunden når de kommer på websida, og så kan de bare klikke på en knapp, og så får de stegvis veiledning, og kunden selv vet hvor de er i prosess, om det er noen hand. Så ja, Okay. Den skal vi gjøre om på nytt gjennom ting. Hvilke målbare resultater har dere oppnådd med takstorm, for eksempel kundevekst og antall behandlelser, selvangivelser og økte inntekter eller tidsbesparelser? Besparelser, ja. Hvilke målbare resultater? Ja, men det, først og fremst det er tidsbesparelse. Egentlig. Det merker jeg veldig. Så den hjelper meg å ikke bruke unødvendig mye tid for å komme i gang med bokføring på en ny kunde. Ja. Kan du gi konkrete data eller eksempler på hvordan takstorm har økt effektiviteten i selvangivelsens perioden? Nei, her egentlig nei. Her kan jeg ikke gi noen eksempler, fordi så det er ikke sånn spesielt i selvangivelsens periode, det er bare totalt sett. Det er lettere nå å få inn formalitetene rundt i forbindelse med nye oppdrag på plass. Så det gjelder ikke bare selvangivelsesperiode, det er totalt sett i løpet av hele året, kan jeg si. Hva synes det nye kundene om onboardingsprosessen nå sammenlignet med tidligere? Den kan jeg ikke svare på, fordi våre kunder de har enten opplevd den forrige, eller de, så de nye har opplevd ni, de gamle har opplevd, så vi har ingen kunder som har opplevd både gammel og ny variant. Så kan ikke svare på den egentlig. Tusen takk. One more question, let me just write it. Hvilke planer har du for fremtiden med BHR, finans og regnskap? Ja, planen er å vokse. Vokse, få nye kunder, flere ansatte også. Det er veldig spennende å følge med utviklingen i regnskapsbransjen. Så det tas i bruk mye av nye løsninger, nye teknologi kommer, også. Det gjør hverdagen lettere, egentlig, de nye løsningene, de gjør hverdagen lettere, så det er veldig spennende å se hvordan regnskapsbransjen totalt sett skal se ut frem i tid. Hvilket konkret mål har du for neste år, og tror du takstorm kan bidra til å nå det? Spørsmål. Ja, flere kunder. Det som takstorm kan bidra med, det er å ja, å få flere kunder selvfølgelig, det er en av de målene som vi har å vokse. Og der tenker jeg den første kundeopplevelsen er veldig viktig, at kundene får klikket på en godt liksom, profesjonell webside, og så det er enkelt for dem å komme i kontakt, og de får som sagt, det er veldig viktig at de får informasjon på dem sin språk tilsendt, så jeg tenker jeg det hjelper oss egentlig å finne, eller det hjelper oss å nå de kundene som har våre kundemål på en måte, våre kundemasse. Tusen takk.
Hva er den beste funksjonen i Taxtum for deg? Den beste funksjonen det er egentlig oversikt. Jeg liker veldig godt oversikten. Når jeg ser hvor, så hvis jeg har flere forskjellige kunder samtidig, som tok kontakt med oss samtidig, og så får jeg oversikt at ok, på den kunden har vi sendt oppdragsavtale, men den har ikke signert. Denne kunden har vi ikke utført kundekontroll enda. Så rett og slett den oversikten, den liker jeg veldig godt. Også påminnelser eller de mailene som jeg får på mail. At kunden har sendt et eller annet. Sjekk. De er også veldig nyttige.